Yo guys, velkommen til en ny video. Ettersom at vi en julekalender, der jeg skal lage en video hver eneste dag, da har jeg kommet med en idé at jeg skal komme tilbake med Golf with Friends. Selv om at spillet sier Golf with Friends, så spiller jeg alene. Ja, get the jokes in, jeg vet det. Men, det er jo det gamle, jeg spiller alene, single, men denne gangen skal jeg spille Candyland, der jeg skal ha en straff etter hver eneste hull jeg klarer å få over par. Men det jeg trenger dere å gjøre er å kommentere ned i kommentarfeltet på hva jeg skal gjøre som straff etter hver eneste hull jeg klarer å bomme. Jeg kommer til å velge det ut, og så kommer straffen til å komme ut i en av de dagene som i desember. Da det egentlig bare å starte, men før jeg gjør det, så vil jeg bare si tusen takk til dere som har sett på videoene mine og gitt meg støtte. Det setter jeg stor pris på, så ja, da det bare å starte. Ok, Candyland har jeg egentlig ikke spilt så mye, men det er lenge siden jeg har spilt, så jeg vet ikke. Oh! God start! Oh, det er veldig god start. Veldig, veldig god start. En par på første hullet. Det er en ganske god start. Følg med for nydelig allerede. Ja, den her kommer nok sikkert til å bomme på. Der. Ok. Nå holder det om å være smooth. Ok. Ok, det der bullshit, det skjer hver eneste gang med meg. Det... It's meant to be. Det der over en par allerede, så det en straff. Jeg kommer gjennom der. Nå må jeg bare komme gjennom neste. Hull par tre, da. Ok. Treff! Nei! Oh! Oh my god! Hvordan bommer jeg der? Der, ja. Ah, det så irriterende at jeg klarer å bomme der. Helt utrolig! Åh, ja, to hull over par, det nå bare fantastisk start. Ok. Gå helt bort, helt bort! Åh. Ok. Par to, også det burde jeg klare her. Ja, par, flott. Keep it going, selv om at det to over, så kan jeg fortsatt gjøre det bra her. Ok. Åh, den ikke god. Den ikke så... DUM! Åh! My god! Hva er det som er helt på kanten? Det skal ikke være mulig! Denne spillet her hater meg. Jeg mener det. Det er helt utrolig hvor jævlig denne spillet her er. Ok. Åh, den god! Åh! Ok. Ja, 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 Ok, birdie. Åh, birdie, yes. Ok. Så, hvor hullen da? YOLO. Åh, god, det par tre. Åh, jeg ikke en god posisjon. Ok. Kom den ned, kommer den ned, kommer den ned, kommer den ned, kommer den ned! Nei! Ok. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, par! Yes, come on! Åh, det er godt, det er godt, det er godt, det er godt. Ok. Så dette her, jeg har egentlig aldri klart å komme med gjennom denne her, så...
kødd. Faen også! Ok, nå må jeg treffe her. Oh! Da er jo et par allerede. Hva er vitsig med å gå på trickshot, så? Det er så irriterende. Ja, fem. Det er ikke det beste eller det verste. Kunne jeg få det litt bedre? Ok. Nå er dette her en par fire, så det skal gå fint med å fucke opp, men jeg vil ikke! Ok. Nå må jeg treffe noe. Ja! Fantastisk! Jeg fikk bare spørre det. Nice! Ok. Jesus. Bogey! Nei! Det enda en. Det er bare fantastisk. Ok, la oss se nå da. Hvor er det jeg skal gå igjen? Der ned. Og det er par tre som jeg må putte nå da. Jeg trodde det skulle skje igjen. Jeg mener det er alltid noe med dette spillet her. Og så er jeg 1, 2, 3, 4 over. Nydelig. Den var sweet! Ja, men den var ikke sweet. Den var bare ræv. Jeg tror jeg godt klarte å komme over allerede, for hun ikke klarte den her. Ja. Det er AIDS overalt. Det er AIDS overalt. Over hele skjermen. Stacks over par. Ok. Der! Hole in one, baby! Yes! Ok, da er dette her en hull 3. Selvfølgelig måtte det skje da. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Ok, jeg er på stroke 2 nå, må jeg bare treffe den. Yes! Rett inn, med kraft også, jeg var litt redd for at det skulle gå over. Høyre eller venstre? Vi tar høyre. Ja, det var kanskje ikke det beste. Eller kanskje... Jeg har lyst på å få hole i one! Wow! Jeg fikk para i det minste. Det er ganske bra. Det er ganske bra det. Hold flowen in. Left click while in water. Ok. Hopp! Hopp! Nei, hopp! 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 Nei! Dette her er bare fantastisk det da, hæ? Hæ? Skolen skal gjøre dette her da, ok. Ja, par! Det kan jo være par! Yes! Yes, yes! Jeg blir litt bedre, føler jeg. Jeg føler at jeg blir bedre. Ok, denne hullet her er litt vanskelig, fordi jeg vet egentlig ikke hva jeg skal gjøre for å gjøre det best mulig. Dette her er en... Hull 3? Ja, det er jo ikke en fantastisk plass å være, da. Wow.
Det er allerede over. Det er allerede over. Men det er jo bare bullshit. Åh, den var noe sweet! Åh! Nå da, der, 6. Det er ikke bra, jeg har allerede over totalen her, er det. Hull 8, jeg vet ikke hvordan den er! Åh. Åh, det var en god start, det var en veldig god start. Så irriterende. Rull inn! Ta for den beste. Nope. Traff midterst da, men det er ikke så ille. Jeg hadde det over, for jeg vet hva som kommer neste. Ja. Baller! Ikke treff ballene! Haugen! Ballene traff meg! Det høres rart ut at jeg sier det, men ballene traff meg. Baller! Vet du hva? Jeg kommer nok sikkert ikke til å klare dette her, på grunn av ballene bare treffer meg hele tiden. Ball life. Skutt nummer 7, og dette er jævlig. Gå! Ja, wow! Så da, klart. Klart det. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg tror det var seks, eller sju. Jeg visste det var seks. Ja. Da ble det 6 over par. Da er det bare en ting dere kan gjøre, og det er å legge inn en kommentar på forslag på straff jeg skal gjøre, på grunn av jeg ikke gjorde det så veldig bra. Jeg klarte fortsatt å komme over totalen. Som jeg sannsynlig skal kan vise at det var 7 stykk. Men legg kommentarene, legg forslaget deres ned i kommentarfeltet, så skal jeg nok sikkert velge en i løpet av de neste dagene, desemberdagene. Jeg skal jo legge ut hver neste dag, så det blir bra. Ja, da er det bare en ting å gjøre, og det er å si tusen takk for at dere så på. Hvis dere ikke har gjort allerede, abonner til kanalen min, sånn at dere ikke mister en video. Trykk på bjellene ved siden av, sånn at du får varsel hver gang jeg legger ut en ny video. Det er veldig viktig, vet du. Så da ser jeg dere neste gang. See ya!